Hvis vi ser det i et større perspektiv her, hvordan vil du si at denne krisen har påvirket styrkeforholdet mellom USA og Kina? Altså det som er helt klart, tror jeg, er at stadig flere land, også allierte i Europa, de ser nå mot Kina snarere enn i retning av USA når det gjelder råd og ledelse i denne koronakrisen. Og vi så jo så snart Kina hadde fått kontroll på sin egen smittespredning, så ble Kina eksportør av smittevernsutstyr og ikke minst ansiktsmasker og munnbind. Og vi så altså store flylaster med smittevernsutstyr lande på europeiske flyplasser. Det var på en måte veldig talende uttrykk. Og det er vel ingen som ser til president Donald Trump for ledelse når det gjelder takling av koronapandemien. Og vi ser nå at i USA, ikke minst i akademiske kretser og blant demokrater, så pågår det nå en seriøs diskusjon om denne koronaepidemien for alvor vil gjøre at USA mister sin posisjon som på en måte verdens leder og ikke minst moralske fører.